Det klar, men ja, Robin Rask står bak mye av det som skjer, og han du, altså helt ærlig, han på en måte løser mye av pressspillet til motstanderen med bevegelsene sine. Ja, jeg har sagt det før, det har vært en skandale at gutten ikke har vært i elitserien tidligere. Ja, men som du tenker på at det ikke mange lag som spiller sånn som Koffa gjør i elitserien. Nei, men egentlig, når jeg skjønte hvorfor han ikke har vært i elitserien tidligere, det var egentlig når vi hadde han som gjest, og han fortalte meg om... sykdommene sine. Ja, ja. Da tenkte jeg, ok, det er nok til at klubben tenker at, vet du hva, vi... Ja, 100%. Vi går ikke foran her, han er ikke... Men...